Velkommen til Pengepodden fra Nordnett, og velkommen til en uhøytidlig duell om kvalitetsaksjer. I, til høyre for meg, Thomas Nilsen, porteføljeforvalter I First Veritas og First Nordic Real Estate. Velkommen. Takk, jeg skjønte det var en Nordnet-kopp på gang, så det var det ikke vanskelig å be, altså. Sant, det viktig det med litt gadgets for å gi bort. Jeg gleder meg. Til venstre for meg, min gode kollega Roger Berntsen. Jo, hallo, lettvekterne, ikke så? jeg vet ikke hvor mye veier du, altså jeg veier 74, er det? Ja, det kanskje bitte litt nord for meg, altså, men ikke mye. Ja, litt opp, ja, sant? Så det bra, det equal match. Jeg tror kanskje Thomas tar deg I... Håndbak, eller det ser sånn ut? Ja, definitivt. Men nå det ikke vektklasse som det viktige I duellet? Det sant. Ja. Og gjerne kapasitet. Og der tror jeg du kan matche han bra, Roger, for du har I hvert fall mange bøker innebors. Ja, men vi har jo en felles. Altså, vi, jeg vil jo tippe, altså, nå kjenner jo ikke vi hverandre på privaten, men faglig så tror jeg vi har veldig mange felles trekk. Definitivt. Som analytiker. Ja. Absolutt. Sånn, dere like nørdete begge to. Så bra, og mitt navn Bjørn Erik Settem, sparøkonom I Nordnet. Denne pengepodden-episoden sendes både som podcast og som video på Nordnets YouTube-kanal, fordi vi skal vise noen foiler underveis. Og dere to jo begge selv erklærte kvalitetsinvestorer, det vil si at dere foretrekker selskapene med stabil og høy avkastning på egenkapitalen, gjerne med lav gjeldsgrad. Men dere har likevel valgt å investere I svært ulike selskaper. Det skyldes at dere definerer kvalitetsaksjer noe ulikt. Det skal vi snakke mer om straks. Og trofaste lyttere vil huske at vi hadde en lignende duell I Pengepodden Studio for litt over 2 år siden. Den gang trakk dere frem 3 av deres favorittkvalitetsaksjer og argumenterte for hvorfor dette var gode kvalitetsaksjer. Så snart skal vi se på hvordan det har gått med disse 3 aksjene I denne perioden her, og kåre en foreløpig vinner. Og I siste del så har jeg bedt dere om å finne frem 2 nye kvalitetsaksjer som vi skal diskutere. Og Thomas, du har valgt det norske konsulentselskapet Bouvet, og den danske smykkeprodusenten Pandora. Og Roger, du har valgt 2 norske selskaper, Kongsberggruppen og Aker, ASA. Så det blir spennende å høre hvorfor dere mener at disse aksjene gode kvalitetsaksjer som man kan eie I mange år. Men la oss starte med å definere kvalitet. Thomas, du har utviklet en egen regnearkmodell over mange år for å finne de beste kvalitetsaksjene I Norden. Fortell. Ja, I First Veritas så prøver vi å kjøre en såkalt modellbasert KARP-strategi, Quality at a Reasonable Price. Og det vi delt I 4, det 75%, eller 3/4, går på kvalitet, og 1/4 går på pris. Og refleksjonen der jo litt grann Buffett, ikke sant? Better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price. Kvalitet vekter mer enn pris. Så 3/4 kvalitet, og det vi delt opp I, ikke sant, 3 ulike blokker igjen, og den første går på lønnsomhet. At selskapene skal ha så høy egenkapitalavkastning og så høy bruttomargin som mulig over de siste 10 år. Og vi måler alltid over 10 år, fordi alle kan ha flaks og uflaks på kort sikt, og 10 år en lang og fin periode å bruke. Blokk 2 går på vekst, og der ser vi på omsetningsvekst per aksje, satt opp mot cash conversion. Vi ønsker vekst, men vi ønsker ikke at du skal overinvestere vekst, for det vil ikke være noe fornuftig. Den tredje blokka, den går på robusthet. Selskapene våre skal tåle en krise, de skal ikke bare tåle, men skal stå styrka ut av det. Vi måler det gjennom marginstabilitet og soliditet i balansen. Og den soliditeten I balansen, den definert som egenkapital, delt på egenkapital nettogjeld, og grunnen til det, I stedet for å bruke et sånt cashflow-mål på det, at den skal direkte motvirke roe. Noen sier at du kan ikke bruke roe, for det bare giratall, og derfor skal vi passe på å ha belåning på den andre siden, så motvirker det hvis du kjøper en kåk med 90% belåning, og markedet går opp 10%, så har du 100% ro, men det ikke sikkert så smart å låne 90% for det, da. Så vi nødt til å motvirke det. Sånn, og vi måler da det på et slags vis et risikomål, da, at vi skal ha lav belåning. Og til slutt så det pris, det måler vi gjennom syklisk justert PE. Og disse tingene ser vi på da over 10 år, og de selskapene som får den beste scoren på tvers av de parametrene med de vektene som vi har snakket om, de kommer med I fondet, og vekta bestemmes av hvor god score selskapene får. Så enkelt, og så vanskelig. Mm.
Og Roger, du har en litt annen tilnærming. Du fokuserer ikke bare på regnskapstall, men du ser litt på myke verdier også. Ja, absolutt. Nå er det jo bare sånn på godt og vondt, så har vi alle våre forbilder. Dessverre ble et av mine store forbilder var jo å velge Warren Buffett. Og det er klart at da må du ta tida til hjelp og tillegge deg litt kunnskap om alt. Og det er en stil som jeg har prøvd å perfeksjonere. Jeg har jo jobbet 18 år i denne her businessen her, men jeg begynte jo allerede som 19-åring. Så jeg har jo hatt gleden av å bruke kanskje mellom 10 og 20 minutter per selskap. Altså på 10-15 selskaper hver dag. Så jeg har jo som, jeg prøver som å holde litt tritt på rundt 4000 selskaper gjennom året. Så ulempen med det er jo det at du blir ikke superskarp på selskapsnivå, men du får... Du får over tid får du en, jeg vil si, betydelig overblikk om hva som rører på seg, ikke bare i Norge, men utenfor Norges grense. Så men det er litt viktig. Og det er klart at i den prosessen der, så jeg er jo mer opptatt av at selskapene, hva som produkt de, hva de lager, produkt og tjeneste, gjør de selskapet verden til et bedre sted. Og styres de av personer som du kan stole på, som er egentlig top of the game, så er du plutselig inne i dette her med kvalitetsscreeninger. Så du er jo ikke så veldig opptatt av om det er kapitallett eller kapitaltungt. Men det er klart at selskaper må ha et produkt som kan skaleres. Altså det betyr at de kan selge seg selv utenfor oppe lokale markedene. Så derfor er jeg veldig glad i relativt store selskaper, og det er jo den der Buffett-filosofien, så du er helt inne på noe der. Så soft skills er jo kanskje det som er til syvende og sist er den viktigste faktoren for kvalitet for min del. Og så er det dette her begrepene for Buffett-verden som vi ikke kommer ifra uansett hva du driver med. Altså reell verdi, det tror jeg Thomas også er enig i, at hvis tallene ikke er til å stole på, altså ikke integritet i tallene, så er ting verdt null, altså. Og det samme gjelder jo på personnivå. Så jeg er opptatt av det, rett og slett, for å gjøre en lang historie kort. Men så ønsker jeg å ha bredde. Jeg har lyst til å kunne litt om alt, i stedet for å bli superekspert på detaljene på et selskap. Men det er mye vanskeligere da, å vurdere et selskap opp mot et annet, når du har så mye myke verdier. Med Thomas, så gir modellen to strekker under svaret. Det har jo fordeler i en del situasjoner. Hvis jeg skal bare supplere på det, det er jeg helt enig i, men til syvende og sist så vet både Thomas og meg, og de fleste som lytter på, som har holdt på litt med dette her, det er at dette her er... Altså risiko, det handler ikke om at ting svinger. Risiko handler om du vet hva du holder på med. Sånn at hvis Thomas forstår modellen sin, han har jo bygd modellen, han forstår styrkene og svakhetene i han, og da er det da du begynner å si at det ikke er risiko lenger, altså hvis du forstår styrkene og svakhetene. Altså, du blir ikke overrasket for det og det skjer. På samme måte som at, ta for eksempel Buffett som styrer Berkshire Hathaway, fantastisk bra, gjort det i 6-10 år. Den aksjen har jo, altså for 10 stunder når det går skikkelig dårlig verdensomgivning, så har jo den halvert seg et par-tre ganger. Så er spørsmålet, er det fordi Buffett er en elendig CEO? Eller er det for at han ikke har peiling på hva han holder på med? Eller er det bare en naturgitt del av det å faktisk være på denne kloden? Og det, svaret på det er jo det siste. Så jeg vil jo si risiko er jo litt viktig i dette her, å forstå at risiko handler om du vet hva du holder på med, og ikke at ting svinger verdi. Og da var jo du inne på det, du har jo en faktor i modellen din som tar høyde for, så du har en sånn, hva kaller det for, en kontrær faktor i modellen. Jeg er veldig enig i det du sier der, som heter at Bjørn Erik ikke er alltid enig i, da. At aksjekursen svinger, det er ikke det samme som risiko i min verden, og jeg vil alltid ha en modell som er litt sånn motsatt av det, at hvis en kurs faller mye, så vil jeg heller ha lyst til å kjøpe alt annet like, da. Og stiger, og samtidig så gir den modellen veldig, de gir en god disiplin da, for at det, som du sier, det er to streker, så er det, jeg vet at jeg skal ha, ikke sant, 10,7% i Avanza, det bare sånn det er, og jeg prøver ikke å bette på et eller annet, og nå tror jeg krigen eskalerer, nå tror jeg krigen går over, nå tror jeg Q2 blir dårlig, jeg tror de kommer til å sette opp rentene mer enn andre tror, jeg tar aldri sånne beslutninger, for jeg har ingen forutsetninger for å gjette det bedre enn andre. Hvis du ikke har forutsetninger for å gjøre noe bedre enn andre, så burde du egentlig bare ta det bort fra fokusområdet ditt, da, eller fokusere på det du tror du har en forse på. Men
det at hopplederen slutter i et av dine selskaper, eller det kommer en ny konkurrent som plutselig ser ut å vokse voldsomt og stjele marginer fra ditt favorittselskap. Gjør du noen egne valg da, eller venter du til det slår ut i kvartalstallene til selskapet tilstrekkelig? Ta det første først, altså disse selskapene våre, de bytte CEO-er stadig vekk, og sist var det Atlas Copco som bytte CEO etter mange, mange år med Master Armstrong. Vi har hatt ny CEO i Biogaia, vi har hatt ny CEO i mange selskaper, i Kindred og andre. Og vanligvis, det er litt sånn der, jeg skal ikke sitere Buffett for mye, det er for din jobb, Roger, men sånn der du skal ha et selskap som kan bli, som kjøres av en idiot for følelse, så vil det det, men gode selskaper har noe i seg som er mer enn bare CEO-en. Så jeg har aldri liksom agert på herregud. Jeg tenkte om CEO-en i Bovee sluttet der for noen år siden. Han var ordentlig bra. Det var litt ubehagelig, men han, nye, han er jo ordentlig bra han også. Tror jeg, jeg kan ikke vurdere CEO-er. Jeg har ikke noen kompetanse i å vurdere folk sånn sett, men jeg har i hvert fall levert gode resultater både før og etter CEO-bytte. Og det andre du nevnte, men hvis det skjer når kommer nye konkurrenter og sånn, så som oftest så gjør det ikke det, fordi gode selskaper, de er flinke, de er gode på teknologi, og de forstår. Det er viktig at selskapene forstår hva de holder på med, at jeg forstår hva de holder på med. Og så skjer det innimellom, og vi har hatt ett tilfelle av det, snakket om sist også, det er Fjordkraft, som er, det er forventningsrett at gode selskaper får bli gode, men ikke absolutt alltid. Så vi kommer til å få en Fjordkraft innimellom, og det har vi fått, og der var det mange ting som skjedde på en gang, som gjorde at det sannsynligvis aldri kommer tilbake til å bli det selskapet som det var en gang tidligere. Mm. Så bra. Så du er tro mot modellen din, man tror. Ja, det er en forlengelig kjapp historie. At jeg var grillet med et par venner her forrige uke, og så lurte jeg på om denne modellen, om det var egentlig bare sånn marketing, som jeg sa, for det hørtes bra ut. Du følger den ikke egentlig, ikke sant? Du velger dine selskaper på sånn som alle andre. Så, nei, det er ikke sånn. Det er modellen som styrer, altså. Og de som har følt med på over lang tid hvordan porteføljen og sånn endrer seg, så skjønner de faktisk at det er det som er, da. Hvis jeg skal supplere noe på altså det som skiller oss, da, for det at om jeg bruker lite tid hvert år på et selskap, så er det sånn, du bygger deg kompetanse som går på strategivalg. Og det jeg sitter igjen med alle disse årene, det er at det er veldig få strategivalg som er verdidrivende i et selskap. Om det er Microsoft, eller om det skulle vært et mindre selskap på Oslo Børs, eller sånt noe. Så det at du må bare ha en ledergruppe eller en leder som forstår hva som driver verdi. For det er mange ledere der ute som de skal gjøre så utrolig mye på en gang. Og da kommer du i den klassiske spagaten, hvor de blir bare rot. Så jeg er mest opptatt av altså, toppsjefet. Jeg vil jo si at Satya Nadella i Microsoft er jo en enestående i så måte. Du skal bare vite hvor er det vi skal legge inn trykket her for å faktisk skape verdier. Og mens det er så mange andre som vil gjøre så veldig mye. Så det er jeg litt opptatt av. Men jeg har stor glede av det strategibiten og i et selskap. Det er ikke mange ting som betyr, det er kun noen få ting som betyr noe. Og så vil jeg jo bare legge til det, at erfaring har noe. Du kan si hva du vil, når vi gikk på skole og holdt på i tenårene, det tror jeg du kan skrive under på når vi holdt på det, vi tror vi har peiling, men vi har ikke det. Jeg vil si for mitt vedkommende 20-årene, 30-årene, akkurat det samme, du tror du har peiling, men du har ikke det. Og da kommer jeg tilbake til det at hvis vi klarer å holde på, skal du bli best i dette faget, så skal Thomas bli best, hvis jeg skal bli best, så må vi holde trykket oppe i alle fall til vi er 60, før vi begynner å se at vi har en edge på. Så krevende tror jeg det er i finansbransjen, rett og slett. Så det er topp. Toppformen, den får du ikke. Jeg tror ikke hverken meg eller Thomas er på topp. Det høres bra ut. Jeg tror det er viktig å finne et eller annet der du har forutsetninger for å gjøre det bedre enn andre. Så Roger sier du lærer hele veien og blir bedre og bedre, og så gjør man noe feil enn hver som er lærer. Men på et eller annet tidspunkt så må du tenke at du har liksom en viss idé om hva du holder på med, da, at du ikke vingler frem og tilbake i mange ti år. Liksom. Mm. Vi skal også se litt på hvordan verdens største indeksleverandør definerer kvalitet, for MSCI har jo ulike faktorindekser med veldig lang historikk, og da er det jo interessant å se hvordan de har gjort det, og Thomas, du tok med en analyse av det siden 1982, og den viser jo at MSCI World Quality Index er
den faktorindeksen som har gjort det best, faktisk både på kort og lang sikt, så vidt jeg kan se? Ja, kort sikt er jo er litt opp og ned, så det er ikke så opptatt av, men hvis du ser tilbake drøyt 40 år, så har det jo vært 12,5% årlig mot verdensindeksen på 9,8, så det høres ikke så fryktelig stor forskjell ut, men når du compounder det over de der drøyt 40 årene, så blir det jo sånn at gevinsten din i kvalitet har vært 3 ganger så høy, så gevinsten din enten du kjøpte vanlig verdensindeksen eller vekst eller verdi, som mange er opptatt av. Da. Jeg var veldig opptatt av at jeg er vekstinvestor, og jeg er verdiinvestor, eller vekstinvestor er det upopulært en stund, da, men kanskje å være kvalitetsinvestor er det aller lureste over tiden. Kanskje får jeg spørsmålet, hvorfor er det sånn? Hvorfor gjør ikke alle det? Hvis det er så forbannet opplagt at kvalitet gjør det bedre? Jeg tror svaret ligger i at en av de tingene som folk alltid kommer til å være, det er grådig. Sånn, det er sånn sjalusi og grådighet sånn, som alltid kommer til å være der. Da. Og hvis du leser liksom, om de aksjene som er enten på Finansavisen, Børsforum, eller det står utenpå avisen, dette er lottoaksjene på Oslo Børs, eller tjente milliard på shipping, og du har en del sånne overskrifter, så tjente milliard på shipping, jeg er ikke på å tjene milliard, jeg også. Og så blir det sånn at folk feilallokerer kapital til ting de egentlig ikke har peiling på, i stedet for å bare eie selskaper som compounder relativt jevnt og trutt over tid. Så blir det litt sånn der, husker ikke, er det skilpadda som slår? Haren. Ja, nettopp, sånn var det der. Nå er vi jo tilbake, tilbake i bøffesporet. Nei, nå skal jeg slutte å stjerne tingene. Ja. Sorry. Men også, for å si det, MSCI har jo en ganske enkel definisjon på kvalitetsaksjer. Verdensindeksen, den inneholder knappe 1500 selskaper i 23 developed markets, og den MSCI World Quality Index inneholder rundt 300 selskaper, altså 20% av utvalget. Og det er da selskaper som har høy egenkapitalavkastning, og da høyere enn snittet over tid, og så har stabil årlig inntjeningsvekst, og i tillegg lav gjeldsgrad. Det er de tre faktorene de ser på, og de selskapene som skårer høyt på disse tre faktorene over tid, de kommer i den kvalitetsindeksen. Så det er en ganske lignende modell som den du har, Thomas. Ja, de er jo egentlig helt like. Det er bare, jeg har ikke klart å finne hele nøyaktige definisjonen av hvordan de definerer inntjeningsstabilitet, som jeg tror de sier. Men ROE er relativt normal formel, og belåning kan du også definere på litt ulike måter, men det er jo, det går jo på det samme ting, åpenbart. Og som du sa, vesentlig høyere avkastning på 40 års historikk, også hvis du ser på siste 3 år, siste 5 år, siste 10 år, så er det også hyggelig mer avkastning, og til og med litt lavere svingninger, ja, målt med standard. Det bruker jeg meg, Bjørn, riktig. Men vi kan jo se, hvis du ser tilbake i 2006, så hadde du 4 år etter hverandre mindre avkastning for kvalitet. Så det er jo litt sånn at det virker fordi det ikke alltid virker også, så du skal absolutt forvente at kvalitet kommer til å ha mindre avkastning i enkelt år. Det er forventningsrett. Absolutt. Og så er det at den MSCI World Momentum-investoren, Momentum-indeksen, den har også hatt betydelig mer avkastning i de fleste tidsperioder, og det var eneste den faktorindeksen jeg så som kunne da noenlunde matche den kvalitetsindeksen. Faktorindeksen. Men du mente at den var ikke helt sammenlignbar, Thomas? Jo da, det er bare jeg som er litt rar, eller jeg liker å se på fundamentale ting. Jeg har fortsatt ikke, jeg kommer sikkert å skjønne den en gang, forstått hvorfor historiske aksjekursbevegelser skal predikere oss til å gå fremover, og så kan du godt se på hva med Jim Simons og Renaissance, eller hva med Momentum-indeksen, men jeg er ikke moden for den da, å ta det inn, så den, altså den som heter Love Wool, også, som er en MSCI-indeks, de det er ikke tatt med i den sammenligningen, fordi de baserer seg ikke fundamentalt. Da. Men det interessante er jo, sånn som jeg tolker det, det er du prøver jo kontinuerlig å forbedre prosessen. Altså det ene er jo selvfølgelig altså hvordan du kjøper og selger, men selve modellen også. Hvor mye tror du som har endret modellen i prosenttermer? Jeg vet ikke, har du noen sånn tall på det? Det er jo vanskelig å sette noen tall på det, men hvor mye endrer du på modellen i løpet av et kalenderår, eller løpet av 5 år, eller? Veldig lite, men hvis jeg kommer på et eller annet som jeg tror er smart å endre, så vil jeg gjøre det. For eksempel måler jeg omsetningsvekst, som er omsetning per aksje. Tidligere måler jeg bare omsetningsvekst, men jeg tenker det er fint å hensyn til både emisjoner og tilbakekjøp. Nå har jeg 10 års historikk, tidligere så brukte jeg et gitt startår.
Så litt av poenget med å endre modellen at jeg skal frata meg selv så mange frihetsgrader som mulig, for frihetsgrader kan jeg misbruke. Men jeg vil bare tipse om, det er Henrik Heffmel, en god en av meg, som jeg har hatt noen podcaster og sånn sammen, han sier at jeg en momentum-investor in disguise. At jeg kjøper momentum-aksjer, bare jeg fokuserer på noe annet, sånn at jeg får momentum-aksjer på den måten. Og han utrolig flink på det her, sånn, så han har momentum-strategier som gjør det veldig godt. Han står på lista mi av gjester jeg skal invitere. Ja, det burde du gjøre. Han superflink. Ja, og det som nå må jo bare jeg blottlegge Bjørn Erik litt, for det er momentumstrategi han har. Du har en sånn semivariant av momentumstrategi når du velger fond. For du sa til meg at hvis de har god track record, hva er det, 2 år? Ja, og da hvis de lører mindre avkastning 2 år på rad, da er det ut. Ja. Men jeg kan også si at indeksfond er jo egentlig en momentumstrategi, fordi sitter jo med de største posisjonene er de aksjene som går bra. Så det er jo egentlig en momentumstrategi i innebygd indeksfond nå. Ja, kan du si. Ja, tja. Jeg synes nå altså husk på et indeksfond, da er du både på godt og vondt. Jeg vil si verdiskapninger i verden, den får du gjennom indeksfond. Den er ikke så komplisert, men fordi du sitter jo, og du er med på store selskaper som begynner å feile, ikke vel, og bli innhentet av realitetene, de sitter du i et indeksfond i lang, lang tid. Men du kjøper ikke mer av det i hvert fall når de faller. Neida, men du er med der, så du har ikke den der. Der har du ikke en evne som for eksempel Thomas har. Du har evne da i din modell til faktisk å gjøre en exit på noe. Men så er det som sagt at jeg er ikke helt enig at vi tar den på bakrommet. Jeg hørte en av leder for faktorinvesteringer i Storbrann som mente at indeksfond det var egentlig en forkledd momentumstrategi. Ja, da får jeg være med på den debatten. Da skal vi se oss litt i bakspeilet og se hvilke selskaper dere trakk frem da vi satt her i februar-mars 2022. Det var jo rett etter krigsutbruddet, og da ba jeg dere trekke frem 3 favorittkvalitetsaksjer. Og du, Thomas, du trakk frem de 3 største posisjonene i Veritas-fondet ditt. Ja. Evolution, Novo Nordisk og Banoff. Ja. Og du, Roger, du trakk frem 3 av dine favoritter i Shareville-porteføljen din. Det var Equinor, Norsk Hydro og Tomra. Og som de som følger oss på YouTube vil se at det var i hvert fall nå litt over 2 år etterpå, så er det Thomas som leder etter, om du skal kalle det første runde, andre runde, fordi at 2 av dine aksjer har gått mye, mye bedre indeksen. Novo Nordisk har virkelig skutt gjennom taket med knappe 200% analysert avkastning. Banoff 87%, også langt, langt over et nordisk indeksfond, altså brukt som referansindekser. Det er ikke årlig, by the way, det er total avkastning. Og det er analysert også, ja. Nei, det er ikke analysert, men det er total avkastning på de 2 årene. Ja, unnskyld. Nei, bare så vi. Ja, det var det jeg mente å si. Total avkastning, akkumulert. Og den siste, det var Evolution, som har gitt 11% total akkumulert avkastning. Roger sine har ikke gjort det like skarpt. Equinor 24%, alle disse avkastningstallene her er da inklusive utbytte og da akkumulert totalavkastning, og Norsk Hydro rundt 0 og Tomra minus 31%. Så Thomas, gratulerer med seier etter første runde, hvordan føles det? Det er veldig kort tid på 2 år, så da får vi bare sette pris på at børskudden var på min side i gangen her. Sånn. Det var jo som du sa, de 3 største posisjonene i fondet også, så det har vært fine bidragsytere til fondet også gjennom den perioden. Da. Så det er kanskje det viktigste. Roger, hva har du å si til et forsvar? Ja, for det første så er jo alle selskaper en fremdeles kvalitet i min verden, og så er det jo en kjensgjerning det at og det er jo ikke ofte det skjer, men Equinor-aksjen forsvant jo ut. For de som følger oss, så var jo jeg inn, kjøpte jeg noe ekstra Equinor-aksje på 100 spenn. Og på kort tid så sto de i 300, så det var jo en hyggelig greie. Tomra, den har suttet med på godt og vondt gjennom hele. Hydro ble jo solgt på rundt 90 kroner.
Sånn at, og det er litt viktig å forstå det, i alle fall sånn som Hydro og Equinor, hvor de er, det er jo sykliske selskaper, de dikterer jo basically ikke sitt eget utfall, men det de kan bare sørge for at de produserer eller løfter, for eksempel Equinor løfter oljen eller gassen sin billigere og mer effektivt enn andre, så har de kvalitet, og de leverer et produkt som faktisk gjør verden til bedre sted, tvert, og det har jo definitivt Equinor gjort den siste tida, det gjør definitivt Norsk Hydro med aluminium, altså i forhold til det vi snakker om, bare det grønne skiftet. Tomra har fortsatt oppe å si, de nøkkeltallene som er viktige å trekke, altså de har vokst, men på godt og vondt så har jo renta godt kommet opp i nok så betydelig størrelse som påvirker Tomra, men så er det viktig for mitt vedkommende at det er ingenting i disse selskapene som gjør at ikke de er kvalitet lenger. Og så kan jeg jo bare si det at jeg har innehav i rundt 33 selskapet. Og alt ligger ute på skjevel, for min del, rett og slett. Og jeg gjør veldig få endringer. Det vet ikke jeg hvor mange endringer du gjør i løpet av en femårsperiode i en portefølje, Thomas. Nei, veldig lite de siste årene. Ja. Det har vært liksom, når det har vært oppkjøp, så har du måttet selge det, og vi gjorde et bytte her tidligere i år, når vi tok en bruttomargin som et nytt parameter, som er noen sånne ting jeg gjør innmellom, litt apropos det vi var inne på i sted, så ble det bytt, da tok vi Betsson inn og Axfood ut, så det er veldig lite endringer. Da. Ja. Det er jo litt sånn, jeg er veldig sans for Terry Smith, da, og det han i hvert fall sier at han gjør, at buy good companies, don't overpay, do nothing, det er mye det vi modellen her også fokuserer på å gjøre. Da. Så der er vi jo veldig like. Sånn, for min del som har de litt over 30 selskaper totalt, de har jo doblet seg på 5 år i verdi, og uten noe som samler sett totale setbacks, store setbacks. Så det er litt, men i alle fall for mitt del, så er det det at jeg liker som, det er kvalitet, mener jeg da, i sykliske selskaper. Men da må du ha en viss størrelse. De må være en premissleverandør for veldig mange kunder da. Ja, for et eksempel på at du gjør lite, er at disse tre aksjene som du trakk frem for 2 år og noen måneder siden, de er fortsatt på 10 på topp i Veritas-fond i dag. Jeg tror Bahnhof er vel nummer 4 i... Jeg tror det faktisk er nummer 4, 5 og 6, ja. Mm. Sant, og, men opererer du med kursmål, slik at nå er jo Novo Nordisk steget himmels? Du har redusert posisjonen litt, men du har ikke solgt alt. Nei, det er jo hele scoren som gir det, at vi vekter valuation, eller verdsettelse, 25%. Så det er klart, noe å få en stor minus i margen for verdsettelsen av P50, det er superhøyt. Men samtidig, han var nesten P50 for 2 år siden også, eller var han kanskje P40 da? Sånn at det var bare ikke solgt den der for 40 er også dyrt, og 50 er dyrt, men at du har vært med på den verdiskapingen som har skjedd, at derfor så vil jeg aldri ha noen kurs, men det vil være en dynamikk i de 75% på kvalitet mot de 25% på pris. Mm. Og du, Roger, Tomra har jo vært en av favorittene dine i 10-20 år, men vi har jo diskutert det før, selv et godt kvalitetsselskap kan verdsettes for høyt, og det er jo et salgssignal. Ja, så du kommer tilbake på hva slags metode du har, og det som er styrken i min måte å være investor på, det er det at jeg får ikke høydeskrekk av høye PL-multiple. Sånn at det betyr at jeg er med i Nvidia for eksempel, jeg er med i disse sjømatsselskapene, jeg er med i Tomra, altså på godt og vondt relativt lenge altså. Så, og det samme gjelder jo, som vi skal snakke senere om, altså Kongsberg-gruppen, sant? Så det er jo min største posisjon. Og det er fordi at selskapet har vokst til å bli størst. Så det er litt av styrken, at når det først du som selskap begynner som å få litt traction, så blir de så selger de ikke ned av det. Men, og på godt og vondt så blir du jo mer ned i større skala enn det du gjør. Så det er nok for styrke og svakhet med rammeverket som du som forholder deg til. Mm. Men jeg vil bare, kanskje ikke det passer inn her, men det passer inn i denne podcasten. Og jeg er litt opptatt av sånne ting som kan være til hjelp for seere og lyttere, det er det at intelligens er viktig i alt det du holder på med. Og for den som er litt opptatt av og glad i å lese om Albert Einstein, og sånt, altså det er evne til å endre retning, sant?
når du får nye opplysninger, det er reell intelligens. Og i alle fall i aksjemarkedet, så er det en essensiell del av det. Altså, du må tørre å forlate det som i utgangspunktet var dine prinsipper. Men for ofte er prinsippet det knyttet til følelse. Så man må være mest mulig følelsesløs oppi det hele. Det er kjempeinteressant, og jeg har en hel podcast om det, men på en side så er det jo confirmation bias, ikke sant? Da du bare leter etter det som du vil se, og så tror jeg folk ofte også har litt for mye the recency bias, da. At du blir preget for mye, at akkurat nå så er det et eller annet dritt som har skjedd sist, og da er bare alt jævlig. I stedet for å se på kanskje 10-årshistorikken, at ja, det er jo naturlig at det går litt opp og ned, og det som har skjedd sist, det er ikke forventningsrett for fremtiden, det er liksom de siste 10 årene. Så det er mye grunn til at jeg har lagd modellene, da, for jeg lar meg jo prege selv hvis jeg leser aviser og sånn, ikke sant? Jeg må bare ha noe som beskytter meg mot meg selv, da. Mm. Så begge de tingene er jo, som du er inne på, er jo veldig viktige, og det var masse følelser i livet, men akkurat på investeringer, så tror jeg du skal legge det litt bort, da. Mm. Men ikke på, når det er fotballkamp, da kan en få utløp for sin frustrasjon. Noe sånt, ja. Men du skiller altså mellom sykliske selskaper. Du sa du solgte Equinor da du mente det var for høyt verdsatt, men du solgte ikke Tomra da det var for høyt verdsatt. Så det er jo en syklik, til syvende og sist er en syklikalitet i alle selskaper. Men så er det noen selskaper som har et produkt som egentlig de er alene om, altså de leder an på å utvikle, så de bygger kanskje sin egen, en egen industri, og hvor vekstpotensialet er fremdeles intakt. For Equinor sin del, så er det jo det at de må gjøre et nytt funn, som er hinsides det en kan forvente når de gjør en prøveboring, ikke vel? Så, og det samme gjelder Norsk Hydro, så det at de er som litt, de har ikke et produkt som er unikt, og det må du skille med. Og derfor så er det, så når jeg sier syklisk, så er det noe som er supersyklisk. Sving i takt med verdensøkonomien, ja, typisk. Og der er jo Hydro og Equinor og disse her. Aker BP var jo et annet eksempel, men altså plutselig så gjorde de jo et gigafunn. Det heter ikke det norske oljeselskap, back in the days. Og så plutselig så var de med og i sammen med Lundin og Equinor gjorde det her gigantfunnet på Johan Sverdrup. Da er det plutselig et voldsomt vekstcase, og da er det selskapets evne til som å levere på den. Og da er det mye ting som kan gå galt i den prosessen med som å gjøre et funn til faktisk å få opp første olje. Og da må du gå og se på hvor god er de. Og da kommer vi tilbake til, jeg skal jo snakke litt mer om det, Aker-systemet som basically stor verdien av det, Aker BP. Har de det som kreves av prosjektfolk til å levere på det? Så da har du et selskap som ja, er en syklig sektor, men så er det jo en verdifaktor der for at de skal liksom prøve å realisere det de allerede har funnet. Du, Thomas, er du opptatt av skille mellom sykliske selskaper da, som svinger mye verdi med økonomien versus defensive selskaper som hurra går ganske uavhengig av konjunkturene? Måler du gjennom marginstabilitet? Ja, det er standard vi gikk på EBIT-marginen over 10 år. Så jo høyere svingninger du har, jo mindre liker jeg det, eller jo lavere score får du. Altså, så modellen ønsker jo å ha mer defensive selskaper enn sykliske, men det er bare en av mange faktorer, så noen av selskapene våre svinger mer enn andre, og det er en naturlig del av det. Mm. Det er ikke sånn at jeg sier at vi er skakka sykliske selskaper. Det er bare, vi bare måler det helt matematisk. Har du noen gang eid et shipping-selskap, eller er de for ustabile? Jeg har aldri eid det, altså. Du har ikke lyst på noe, da. Det går så det griner, i hvert fall inntil nylig. Nei, jeg har ikke noen peiling på det. Jeg tror ikke jeg har noen forutsetning for å trade shipping-aksjer. Da vil de på andre siden bare vite mer om meg. Og da har ikke jeg noen forutsetning for å lykkes med det. Så jeg har Maersk i modellen, og skårer ganske dårlig. Og de andre shipping-selskapene, de konker jo stadig vekk også, ikke sant? Så blir det liksom en restart og sånn, så det er litt vanskelig å lage gode modeller på de også. Men Maersk, som sagt, er det eneste jeg har modell på. Det kommer ikke så veldig godt ut, da. Du da, Roger, er det noen shipping-aksjer som er kvalitetsaksjer for deg? Så jeg liker å se på, jeg mener jo definitivt at John Fredriksen, altså om det er noen som har kvalitet, så er det han. Så han synes det er bare liksom, fascinerende. Nå har vi glede av å besøke masse selskaper i studio her, og innen shipping, ikke minst. Så det er jo fascinerende hvordan det er veldig mange likhetstrekk for de som tenker oppfører seg som eiere, for det er jo det basically John Fredriksen gjør, det er jo det de gjør i Maersk også, så verdiene som er skapt hos Maersk, hos danskene er jo nummer én. Det er jo helt eventyrlig.
Og det samme med Johan Fredriksen, som startet på null. Så det betyr at hvis du bare kan det du holder på med, så er det ikke da tydeligvis noe risiko. Men det er jo klart at for meg og Thomas, så er det jo helt åpenbart at vi er ikke trygge der. Så er jeg heller ikke noe shippingselskap i porteføljen. Men nok en gang, det er mange skarpe. Det er klart at du må i alle fall ha den der ekstreme til Buffett, den der, når den der, hver grådig når andre er jo som euforisk og motsatt, så må du være litt mer... Men jeg har ikke noe mot shipping som sådan. Det er ikke sant at shipping investerer vi ikke i, det er bare at de skårer dårlig på den måten jeg måler på det. Og sånn som du har i Kongsberg-gruppen, ikke sant, som lever masse inn til shippingindustrien, og jeg har en Atlas Copco i fondet som lever også ting til ulike deler av dem, så det er kanskje måten vi eksponeres på. OBØ skal snakke om, jeg sier jo det er vårt oil service-selskap. Da skal vi over til siste del. Jeg har bedt dere plukke ut to kvalitetsaksjer som vi ikke snakket om sist, to nye. Og vi starter med det, Thomas. Du har valgt det norske konsulentselskapet Bouvet. Det er nok kjent for de fleste, men fortell litt hva de driver med og hvorfor du mener det er kvalitet. Hvis du følte meg i sted, så hadde jeg Novo Nordisk som en sist. Må ikke det misforstås med at jeg kan noe som helst om insulin eller diabetes. Og det må ikke misforstås at jeg investerer i et selskap, at jeg kan noe om selskapet. For å ha sagt det, vi måler tall, og det er det vi gjør. Og så kan jeg godt møte selskapene innimellom, for det er modellen som beskytter meg fra sånne CEO-er som forteller masse gode historier og sånn. Men jeg tror liksom, likevel så er Bouvet et selskap jeg har følt meg ganske lenge, og jeg er den der... Det er ikke megakomplisert forretningsmål, kanskje, da. Det er IT-konsulenter. Jo høyere timepris, jo høyere utnyttelsesgrad, jo flere ansatte, jo bedre går det hvis du har kontroll på kostnadene. Og Bouvet har vist over tid at det har gjort det mye, mye bedre enn konkurrentene, enten er det norske som Itera og Webstep, eller de svenske som B3 eller Knowit og Haiku ble kjøpt opp tidligere, men de har hatt en helt fabelaktig avkastning siden den kom på børs i 2007. Jeg husker ikke, det var 26% årlig eller sånn, som er fremdragende, da. Og det kjenner jeg litt igjen i nøkkeltallet. De siste 10 årene så har det hatt en omsetningsvekst på 12% årlig. De har hatt en roe på egenkapitalavkastningen på 65% årlig. Og de har generelt veldig, veldig gode nøkkeltall, og de har netto cash. Og det ser ut som at de kommer til å gjøre det ganske godt fremover også, når du ser hvor mye de har fått løftet teamprisen, hvor god utnyttelsesgrad de har på konsulentene. Og da er det litt sånn uheldig med tallet akkurat nå, for det... Jeg måler alltid 12 måneder rullerende for at det skal være tablet sesongsvingninger. Men akkurat nå så har du hatt to påsker de siste 12 månedene, når du ser på hvordan det rapporterer tall. Og påske, da har jo folk fri og sånn, så det der javner seg ut over tid, men du vil jo få litt sånn positive effekter av det på kort sikt, at du får mindre fridager fremover. Samtidig så har du også denne arbeidsgiveravgiften. Det ble veldig kortsiktig, altså det er egentlig meningsløst, men den innslagspunktet blir jo satt opp i år, og så har det blitt foreslått at hele det blir tatt bort neste år, da. Og det her var jo 20 millioner ekstra kostnad for de i andre halvår i fjor, og det blir kanskje sånn røffelig samme i år, og så blir det potensielt borte da, så litt sånne andre effekter som er positive, og flere arbeidsdager, så og de leverer mye til sånn industrier som er i god vekst da, altså olje, gass og hele det der fornybar skiftet, som selvfølgelig det skjer masse rundt, forsvar ikke minst, og transport, sånn at jeg tror jo de nisjen de er posisjonert innenfor også ser ok ut da. Så avkastningen kom litt ujevnt. Det var kjempebra avkastning en lang periode, og så har jeg vært litt sånn stekt de siste årene. Så det her er et selskap som har blitt mye større i fondet, og er i dag den nest største posisjonen da, i fondet etter Avanza. Og Avanza skal jeg ikke snakke om i dag, fordi det blir for likt Nordnet. Så jeg har valgt posisjon nummer 2 og 3, da, og Bouvet er nummer 2, og den har blitt gradvis større. Det har tatt igjen både Bahnhof, Novo og Evo, som vi snakket om sist gang. Du, Roger, har du Bouvet i porteføljen din? Ja, jeg har jo det. Sant. Men som sagt, det er jo ikke på min. Den vekter lite. Og det er jo bare for sagt, det er disse selskapene jeg har valgt å flytte alle mine innehav. De ligger på Shewell. Så det er vel noe, det er vel å finne Bouvet også. Min kommentar er at, la det være sagt, selskapet er i min verden er det litt lite. Men jeg er jo helt enig i det, altså forretningsmodellen, klarer du å skalere den? Så det jeg er litt opptatt av på litt lengre sikt, altså hvor stort kan det bli? Kan det bli større? Og så tenker jeg, det er jo et av de sånne spørsmål som jeg stiller meg, og hvordan påvirker AI?
disse konsulentselskapene. Så der jeg litt sånn i, ja, så det er mange spørsmål som jeg liker å stille til et, ja. Thomas, kan det bli større, og hvordan vil AI påvirke Bove-kursen fremover? Det skalerer jo ikke. Det er litt sånn the beauty, synes jeg. Jeg synes skalerbarhet ikke er så positivt ord som mange andre synes. Altså, jeg liker jo stabile marginer, og marginen den ligger på sånn stort sett rundt 12%, eller 11-12%, da. Kommer aldri til å bli 50, eller sannsynligvis ikke minus 10 heller, da. Så det er stabilt og fint, men det kommer sannsynligvis til å klare å vokse fremover gjennom primært antall ansatte som er en langsiktig driveren av det. Og det er litt sånn, du snakker mye om moats, Roger, og det kan ikke jeg så mye om, men liksom, hva er moaten til Boe? Det må være hyggelig å jobbe der, det må tiltrekke deg flinke folk der, som liker å jobbe der. Da. Det er ikke så mye sånne skarpe eller spisse albuer og sånt, eller sånn, det er et fellesskap og, som drives fremover, og det er liksom veldig mye interessante kunder å jobbe med. AI, det kan jeg ikke nok om. De sier at de klarer å bruke det noe positivt for seg og gjøre arbeidsoppgavene bedre. Jeg kan ikke second guesse det, så jeg vet ikke. Nei, altså i alle fall, så, og det skal jo jeg snakke litt om når jeg kommer til de selskapene som jeg skal snakke om i dag. Det, så jeg er litt opptatt av du sier ikke Bove er skalerbart med AI. Altså det er, to mulige utfall. Det ene er at de blir disruptert. Altså de ansatte slutter, og så gjør de samme jobben for kunden. Altså, sant? Så det handler om integritet og hvordan systemet er, og hvor sterke kundeforhold de har. Hvis de har veldig sterke kundeforhold, så kan de faktisk halvere antall konsulenter og opprettholde inntjeninger, eller kanskje gå ned på pris. Der har du plutselig en skalering. Så jeg mener det er to utfall. Det er enten det ene eller det andre. Så derfor så sier jeg at det er mange spørsmål som jeg liker å prøve å stille meg i sånne konsulentselskaper på grunn av AI. For jeg tror AI kommer til å disruptere utrolig mange, eller de kommer til å disruptere alle industrier på et eller annet vis, på godt og på vondt. Og så får vi se hvordan det er med Bove. Så da kommer motene, hvilken relasjon har du til kunden, hva slags type kunde har du, og hvilken type prosjekt er du jobber med. Så derfor er dette en veldig interessant. Jeg er helt enig med deg, altså skalerbarheten i dag er jo anten at du får en ny ansatt, ikke vel? Og det er jo det du mener med det, men og det er, sånn, det er gleden av min verden å jobbe med å stille spørsmål med strategiendringer for et selskap. Og det vil jo vise seg i din modell etter hvert, hvis det skulle gå i motbakke. Og hvor lang tid må et selskap gå og ha negativ utvikling før det forsvinner ut av porteføljen din? Det er ikke noe enkelt svar på det. Det kan jo variere fra selskap til selskap, men stort sett så går det ganske fort. Har vi liksom sett når jeg prøvde å modellere det da? Men heldigvis så skjer det såpass sjelden at det er ikke noe å bruke tid på å bekymre meg for. Som oftest så er det støy som går over, og så blir det bra igjen. Og noen ganger så er det ikke det, men forventningsrett er at det er det, og modellen håndterer det der sånn på en bra måte. Så som sagt, vil komme fjordkraft innmellom. Og det er jo fordelen. Altså, det gjør det utrolig mye lettere for deg å orientere seg. For meg blir det blir jo mer surr i hodet av å hele tiden stille spørsmål. Det gjør jo det. Du må gjøre sånn som han gamle Fleischer-forvalteren, han i Gambak, ja. For 25 år siden. Han kjente seg på magen, og så skal jeg kjøpe eller selge? Ja, men det gjør jeg ikke. Det mener jeg helt oppriktig, at magefølelse kommer du ikke langt med. Men sa han det? Han sa det. Han kjente, jeg gjorde et intervju med han for 25 år siden. Jeg kjenner på magen, og så kjenner jeg magefølelsen, og så kjøper jeg og selger. Men det er klart at, fantastisk type, da. Men da er det, og det heter, jeg husker jo han når jeg gikk på skolen på BI, og da kom jo han og hadde foredrag. Jeg er helt enig, han har gjort veldig mye for denne forvaltningsfondsbransjen i Norge. For Gambak, hvordan er det? Er ikke det et av de store fondene? Ja, det er et av de store i Norge, og nå er det jo Alfred Berg som kjøpte det, da han la inn årene, så ble kjøpt Alfred Berg, og nå er det jo Leif Eriksrød som forvalter Alfred Berg Gambak, med fortsatt gode resultater. Det er jo så store nå at de begynner å ligge litt nær indeksen, synes jeg. Men la den ballen ligge. Det betyr at i min verden, hvis jeg følger for eksempel en kvartalspresentasjon til et selskap som Bove, eller til et annet selskap som driver i samme nisje, som kanskje Accenture, som er i et annet skala da, som er størst, hvis jeg liksom hører antydninger til at, oi, her kan vi plutselig, sant? Vi mister konsulenter, men vi opprettholder kundeforhold, ikke vel? Da begynner det å bli interessant.
Men hvis ikke vi hører det, så er det klart at da regner jeg med at du merker de modellen. Så... Ja, det skjer ikke så ofte, så jeg bruker litt tid på å bekymre over sånn. Det er veldig mange som bekymrer seg masse for sånne ting. Jeg gidder ikke å miste nattesøvnen av det. Det modellen håndterer det er veldig fint, og så tenker jeg ikke noe særlig mer på det. Da må vi videre. Vi har tre selskaper igjen, og da har vi 5 minutter på hver av de. Og Roger, ditt første selskap er Kongsberg-gruppen, men du har brukt ChatGPT du, til å analysere det. Ja, og det er fordi at jeg har jo sagt det til kjedsommelig, i alle fall internt og litt eksternt også, altså vi lever omsider lever vi i nerdenes tidsalder. Og i alle fall for mitt vedkommende som har så, ikke mange baller i lufta, men i alle fall er jo mange selskap i lufta, så er det helt åpenbart at jeg har kunnet dra nytte av kunstig intelligens, eller altså for eksempel sånn som ChatGPT, betydelig, altså effektivisere min hverdag. Så jeg føler jo at, som min gode venn Alex Rosén sa, når han har brukt ChatGPT på å forbedre sine gamle låter, han føler seg gjenfødt. Jeg føler meg litt gjenfødt der også, jeg synes det var et av de beste kommentarene. Men i alle fall så har jeg tenkt å inspirere litt for seere og lyttere, hvordan kan alle bare komme litt up to speed, for å forstå jo som svakhet og styrke og hele, i selskapet som de enten er interessert i å investere i, eller kanskje er investert i. Og da har jeg jo som bare sagt at, ja, det som kommer nå, det er i stor grad konstruert av ChatGPT, hvor har jeg da selvfølgelig valgt å stille noen enkle spørsmål. Her har vært utdraget for noen av spørsmålene. Og det er jo bare for det at, altså det er noe som heter prompt engineering der ute, og det er ikke så veldig mer avansert enn at det er jo som stille riktige spørsmål til for eksempel Gemini eller til ChatGPT. Sånn at den som er god til å stille de gode spørsmålene får jo gode svar. Og der kan du, sånn, så lenge ikke du stiller samme spørsmål som noen andre, så har du kanskje et unikt svar på et spørsmål. Så her har jeg jo som bare bedt ChatGPT lage en SWOT-analyse av disse selskapene, Aker ASA, Kongsberg-gruppen, som jeg selv har en interesse i. Og så har jeg jo bare sagt redegjør for selskapsmode, ... Jeg har skrevet mer, så du, når du lager disse spørsmålene, så kan du supplere med utrolig mye sånn som er ditt. Og så har jeg jo da sagt at benytt Philip Fisher. De fleste som kjenner meg vet at jeg elsker Philip Fisher og denne boka Common Stocks and Uncommon Profits, ikke vel? Og så har jeg jo som bedt sammenfatte analysen av selskapen. Så dette er liksom bakgrunnen, det er disclaimer for dette. Og Kongsberg-gruppen, hva er det, og hvorfor er det en kvalitetsaksje? Ja, og først og fremst har jeg jo bare sagt, altså, jeg må bare komme litt up to speed. Jeg tenker, jeg har ikke peilen på Kongsberg-gruppen. Jeg har litt peilen på Kongsberg-gruppen. Vi har jo hatt besøk av Kongsberg-gruppen i studio her, så for de som er interessert, kan gå inn på Nordnet-bloggen og lære mer om Kongsberg-gruppen. Men for mitt vedkommende som har litt idé om Kongsberg-gruppen før, så kan jeg se hva er det ChatGPT gir meg av svar når jeg ber han komme med styrke og svakhet. Så det er delvis, så jeg prøver å korrigere, for alt det ChatGPT sier, det er ikke riktig. Og det må han være påpasselig på. Det prøvde jeg å få fram i den disclaimeren som du gikk fort forbi her, Jan-Erik. Men for det første så er jo styrkene de har teknologisk lederskap, og da er du innenfor flere industrier, og det er i utgangspunktet en bra ting, når vi snakker om moat, at ikke du er som bare avhengig av ett marked. Og så er det at de er globalt tilstedeværelse, altså de har en veldig bred kundebase. Det er veldig bra det, i stedet for å ha en stor kunde. Og så er det dette med den langsiktige kontrakten de jobber med, så det er forutsigbarhet. Og så er det svakheten, altså så er det jo klart, de er jo åpenbart avhengig av for eksempel forsvarssektoren, spesielt i disse tider. Og så er det jo sånn høy kostnadsutvikling, det er ikke bare en software dette her, det er jo noe fysisk som skal produseres, sant? Så det betyr at jeg jækla beklager, unnskyld uttrykket, nå blir jeg litt engasjert, men det er veldig kompleksitet, så det stemmer jo. Så spørsmålet er det noen muligheter, sant? Digitalisering, automatisering, ja, oppgradering på forsvar, og da tenker jeg at det kommer med dette med bruk av kunstig intelligens, AI, altså er det noen som kan nyttiggjøre seg det, så er det jo selvfølgelig våpenindustrien. Og så har du jo det som er trusselet, selvfølgelig største eier, hovedeier i Kongsberg-gruppen, det er jo staten. Og da er det, sånn, da er det selvfølgelig en politisk og regulatorisk endring, altså det er jo kontraktsrisiko for hvordan fungerer dette her. Sant? Norge som nasjon kjøper inn dyre fly fra USA for eksempel, ja, så krever Norge at ja, men da skal Kongsberg-gruppen være en underleverandør på del av dette flyet. Så der har du den symbiosen, og da kommer jeg tilbake til det som
en viktig faktor her, det er det at har de sterke eiere og ledere i Kongsberg-gruppen, og det mener du definitivt har, da har du med på det der, hvilken idé du har av ulike aktører, stakeholders i et selskap, basert på erfaring som jeg har opparbeidet med over tid. Så dette, jeg mener dette her er en analyse som alle kan gjøre, bare med ChatGPT, og den blir relativt bra på store selskaper, så da får du i alle fall en idé om litt sånn styrkesvakhet og muligheter. Og her ser du Kongsberg-gruppen, som jeg har som sett, for meg har det vært et kvalitetsselskap som har passet inn i denne Buffett-verdenen min, og da ser du at det har blitt den største, ikke for at jeg har kjøpt flere aksjer i Kongsberg-gruppen, det er bare fordi at det har bare vokst. Så, og det synes jeg er en stor glede, og da kommer jeg tilbake til denne tenkeoppførsel som jeg gjør. Jeg liker det denne begrepet til Buffett, sant? Han sitter i samme hus, han kjøpte et hus back in the days, han har hatt råd til å kjøpe et nytt hus, men det har han ikke gjort. Så tenk oppførsel som jeg gjør det, det prøver jeg å gjøre i Kongsberg-gruppen. Du, Thomas, eier du Kongsberg-gruppen i Veritas-fondet? Angrepsselskap i Kongsberg-gruppen? Nei, jeg gjør ikke det. Den skårer helt middels på kvalitet hos meg, ja. Og så skårer den jo på pris, er den jo ganske dyr for øyeblikket, da. Men jeg har jo følt de som analytiker i mange år, så visst i det om hva de pusler med, og de har selvfølgelig hatt fordel av at det har blitt et større fokus på forsvar i de siste årene, da. Og ellers så liksom, det er ok, da. Det er et stykke unna å komme i fondet, sånn som det ser ut for øyeblikket. Hva er den negative faktoren som gjør at det ikke kommer inn? Nå spør du godt. Jeg tror at det ikke er noe en ting som skiller seg negativt ut, bortsett pris, da. Men at det er bare sånn jevnt ok. Jeg tenker jo at de selskapene som er helt øverst i modellen er relativt spektakulære på ulike måter, og Kongsberg er helt ok. Den er veldig langt unna dårlig, men den er ikke helt der oppe i toppskiktet. Og så er det sånn på P-syklisk størt, det er over 50, så blir det dyrere enn Novo, da, og det kan godt enn det er fortjent, men ikke ut fra sånn jeg måler i hvert fall. Det er jo klart at det er jo forsvars, altså divisjonen, det er jo den som har løftet selskapet til, og da er spørsmålet, er dette blaff, kommer den politiske, sant? Da har du den risikoen, ikke vel, hvordan kommer jo som det sikkerhetspolitiske i Europa til å være? Sant? Så nå har plutselig Finland og Sverige blitt en del av NATO. Er det positivt, negativt for Kongsberg-gruppen, er det større risiko? Så det er mange, så du har jo helt rett. Altså det som har drevet dette, det skyldes jo at det er jo krig og elendighet. Saab også har gjort det kjempebra i Sverige, ja. Med tilsvarende høy avkastning, så det har jo vært et bransjefenomen opplagt. Men da vi satt her for litt over 2 år siden, så trakk du frem Equinor, og så solgte du det ganske kort tid etterpå. Kan vi risikere at du selger Kongsberg-gruppen nå, om ikke så lenge? Fordi at det er for høyt priser? Jeg forskutterer ingenting, men det er jo vesensforskjell på Equinor og Kongsberg-gruppen. Definitivt, mener jeg da. Så, men det er klart at for Equinors del, grunnen til at den gikk som, det er jo samme bakteppe som drev, altså gassprisen gikk ut til himmels. Så det er jo samme, men det er i min verden er det forskjell på Kongsberg-gruppen og Equinor, men likevel Equinor er et fantastisk selskap, og det er jo viktig, også viktig for alle å få med seg. Om ikke jeg eier Equinor, så mener jeg det er et fantastisk selskap, rett og slett. Ja, og vi har vel egentlig sagt det allerede, men det vi snakker om nå, det er selvfølgelig ingen investeringsanbefalinger. Dette er kun til opplæring og inspirasjon. Så har vi gjentatt det. Bra. Ditt andre selskap, Thomas, det er Pandora. Smykkeprodusent og smykkedistributør, selger. Hva ville du gjette om min kompetanse på smykker her? Ja, nei, du har jo sikkert en ektefelle som går rundt og flotter seg. Ja, hvem vet. Vel, det er jo tallene som teller nok i gang. Jeg har jo ikke peiling på smykker. Det er jo helt opplagt at jeg ikke har. Men vi skal prøve å tenke litt sånn overordnet på det. Altså, sånn som det var gjennom i 2022 og egentlig i fjor også. Høy inflasjon, folk hadde dårlig råd. Man skulle jo tro at det smykker og noe du kutta ut, da, som sånn der enkel ting. Aksjekursen gikk fra 900 og ned i 350 eller noe sånt. Så folk frykta virkelig at det her skulle bli helt grusomt.
Men det har det ikke blitt. De har levert kjempebra gjennom både i fjor med liksom flere positive profit-warninger og i første kvartal i år. Kjempebra også, men de tok opp guidancen for hele året vesentlig. Så det er virkelig klart å få til noe bra, men som sagt igjen, da, så er det jo da historiske tall som jeg bruker når jeg kjøper selskaper, og veldig bra vekst, veldig bra bruttomargin, ikke minst, er sånn. Ja, ikke sant? De selger smykke, men de har fortsatt 76% bruttomargin i årlig snitt over 10 år, så de klarer å få noe ut av de ressursene de har. Så det er kjempebra, så skal jeg ta et par sånne korte ting til slutt, så er det jo Pandora kjøper tilbake mye aksjer. De siste 10 årene så har antall utstående aksjer gått ned med 34%. Og det kjøper ikke javnt og fint hele tiden. Jeg prøver ikke stort sett å spekulere så mye i det. Det er bare en sånn javnt tilbakekjøp hele veien. Og de hadde tidligere en litt sånn artig policy der de sa at vi skal alltid ha 2% utbytte yield. Ok, så hvis aksjekursen var veldig høy da, så ble det større utbytte, ikke sant? Aksjekursen var veldig lav, så ble det mindre utbytte, men da ble resten til tilbakekjøp. Lav kurs kjøpte bare ikke mer aksjer, høy kurs kjøpte bare ikke mindre aksjer. Og en logikk i det, litt sånn artig sidehistorie, men igjen så har de gjort det godt over tid, og de gjør det litt sånn innovative ting gjennom lab-based diamond, altså de kunstige fremstilte diamanter da, som er bra for at ESG-perspektiv ikke har folk ned gruver, men de klarer å fremstille de, så de ser ut som ekte diamanter, eller er ekte diamanter da. Så nå skal jeg ikke si mer, for da kommer jeg til å falle helt igjennom. Her må jeg trekke inn, som, ikke en lignelse, for det blir jo helt feil. Selv om jeg er født og oppvokst i Bibelen, og jeg, du vet at dette er jo sånn Buffett-selskap, ikke vel? Tilbakekjøp aksje. Og han har jo sitt Borsheims. Og hvis du går på generalforsamlingen til Buffett, så er det jo som for fest og etter fest, hvor alle som aksjonærer får lov å komme der, og det er jo på seg gratis mat å drikke. Men du blir jo selvfølgelig sluset inn i det der Borsheims, altså de har i forbindelse med juvelbutikken. Så det er jo alltid en sånn, de vil vel aldri gå imot det, jeg vet ikke, så lenge vi mennesker lever. Det blir sikkert rett uten å ha tilpeiling på dem, men dette er jo litt sånn, det de kaller for affordable jewelry, det er flotte ting å finne butikker, men det er ikke kanskje så dyrt som Tiffany's og andre steder, som er mer sånn av de dyre sørten. Men nå må jeg ikke si mer, altså, for da kommer jeg til å falle igjennom her. Ja, nettopp. Men så, okay, ja. Pandora, du eier jo ikke så mange svenske og danske og finske aksjer, men har du sett på selskapet? Ja, det selvfølgelig har det. Men jeg tenkte sånn, jeg liker jo som, for det første så er det at fordelen min er jo det at når jeg ser på Pandora, så vil jeg liksom se på alle andre. Så jeg tenkte på, er det sammenligbart med liksom, nummer en der ute, altså Louis Vuitton, hvor alt handler om fashion og sånt noe. Jeg vet ikke om det er helt riktig at det er sammenligbart, men de er jo som i samme gata på å bygge business, mens Louis Vuitton har jo da bare kjøpt opp brand. Altså de har jo kommet opp til å bli den dominerende innenfor fashion globalt, med å ha en dedikert strategi. Ikke vel? Og da er jo, så Louis Vuitton er jo et veldig stort selskap. Så spørsmålet er, hva er ambisjonsnivåene i Pandora? De er store, de har jo blitt veldig store i USA, og de er jo store en del europeiske land, så er kanskje Asia litt sånn vekstområde. Det er blitt veldig bra Pandora, altså de har fått et mye bedre rykte, tror jeg, opp igjennom, men det ser vi på salgstallet også, det er lett å si at de har blitt bedre, men liksom, de har gjort det godt finansielt da, og det må være fordi de har fått til ting og fått et bra brand, og fått folk til å komme tilbake og selge mer, og det er noe ordentlig ved det. Så de har liksom, det er det nest største selskapet i Veritas Fabrik, så det hadde ikke vært det hvis ikke de hadde liksom, ganske enestående tall. Mm. Det er bare Avanza som er større enn den her i fondet. Ja. Nei. Siste aksje. Men nå, tredje største, Bovet er nest største. Unnskyld. Bovet er største, ja. Ja. Siste aksje, det er Aker ASA, Roger, som du har valgt ut. Ja, og jeg tenkte bare, de gjorde jo bare for å ikke ta det som er størst i porteføljen. For det er jo Kongsberg-gruppen og Tomra og Salmar som er størst. Men Aker, jeg har vært inne på det litt tidligere, og her har jeg bare tatt samme ChatGPT, gjort de samme spørsmålene. Der har du jo akkurat det samme, det at du har jo styrkene, altså det er olje, gass og fornybar energi, det har du jo satsa litt i det siste, men litt mindre heller. Men spørsmålet var, hva kan de få til på sikt? Sant? Så svakheten er jo selvfølgelig eksponeringen mot olje og gass, for det er jo de sitt innehav, de er jo største aksjonær i Aker BP, som er den her vi kaller for melkekua. For alt det liksom, investeringsselskapet Aker kan bruke, så er de avhengige av at Aker BP leverer.
Og det var jo selvfølgelig prisvolatilitet der. Så er det jo selvfølgelig geopolitisk risiko, men det er jo klart at nå er jo det er de basically, de har jo hovedfeste på norsk sokkel, eller i Norge. Så der har de opparbeidet seg ekstrem, jeg vil si ekstrem tillit i Norge. Det er veldig viktig, og litt av grunnen til det vil jeg jo tillegne sjefen i Aker, Øyvind Eriksen. Sånn? Og så er det med muligheter. Er det noen muligheter innen fornybar energi? De fleste skyr jo fornybar energi, og det ene og det andre som pesten, men mest sannsynlig er det mer for det at de er momentumdrevet, vil jeg si da. Eller momentumdrevet, eller overskriftsdrevet. Lenger frem i tid så er det her transaksjon transmission for grønn energi, den er kommet for å bli. Det kommer mest sannsynlig Equinor til å lede an, og de vil overraske meg at ikke de ikke klarer å gjøre det på en god måte. Og da vil Aker komme i kjølvannet av det, og så er det Aker satt så mye på digitalisering, på det AI-sporet, eller kunstig intelligens, og hvordan du kan liksom behandle data. For litt av det som er styrken i disse her store energiselskapene, det er at de har utrolig mye data, som jeg vil si er ubehandlet. Så jeg, men nå er jo jeg født optimist, ikke vel? At jeg ser jo som mulighet i alt mulig. Så er det selvfølgelig trusler, det er jo miljø, regulatoriske krav, altså konkurranse, ja, det der med å produsere olje. Jeg mener at det er jo ikke manko på olje og gass i verden, overhovedet ikke. Men det er klart at det er jo spillere der ute som, du har OPEC i spissen, som styrer jo som mye av markedet. Og så er det med makroøkonomiske usikkerheten, global økonomi. Så jeg vil si det er bare enkle prompts på ChatGPT, så får du, kommer du liksom up to speed relativt bra på styrke, svakhet, muligheter og trusler for et hvert selskap. Men har du en slide til? Dette er jo et selskap som du ser de siste 5 årene. Hvis du går tilbake... Det har ikke vært så veldig bra utvikling. Ja, men du, Kongsberg-gruppen, han bare sa, hva har Kongsberg-gruppen gått? Jeg glemte å se det. Den har gått fantastisk. Ja, den er jo sant. Og så ser du Aker. Men du sier det er ikke så fantastisk. Men jeg tror det er relativt på linje med OBX-indeksen i perioden. Og det er ikke så verst. Så det betyr at de må jo kanskje gjøre noe riktig. Jeg vet ikke. Men de, ja. så de er jo selvfølgelig veldig avhengige av å ha flinke folk. Og til syvende og sist, Aker handler om prosjektet. Og leverer på prosjekt. Og så er det viktigheten at du har en melkeku, sant, som kan funde dette. Men Aker Score, den er ikke i modellen din engang, Thomas? Nei, modellen min er ikke noe god på sånne holdingstrukturer, så den er ikke med. Jeg kan for lite med alle datterselskapene, så jeg tror ikke jeg skal ha noen store ting å si nå. Det er derfor meg og Thomas utfyller hverandre så veldig bra, fordi at vi har mye likestrekk, men vi har forskjellig innfallsvinkel på... For hvis du hadde hatt holdingsselskap eller investeringsselskaper, så burde vel Investor AB vært i porteføljen din? Jeg har sett på de selskapene de eier, og jeg kunne prøvd å lage en sånn struktur på det. Jeg lagde en sånn proforma-regnskap, unnskyld, prorata-regnskap, mener jeg da. Der jeg sa at de eier 15% er det, og 20% er det, og så kunne jeg dratt inn regnskapstall, altså. Men det blir for komplisert, altså. Det kommer til å ta for mye tid, så jeg får bare la de der gå. Det er liksom noen ting som ikke funker så bra i modellene, jeg får bare erkjenne at det... Holdingsselskaper er en av de tingene. Og der mener jeg at Thomas og Buffett har mye til felles. Fordi at Buffett, han liker jo som å snakke om de gjerne tapte investeringene. Han snakker både om hvorfor i all verden var ikke jeg inne i for eksempel i Google eller Alphabet. Vi kunne det helt fra starten av. Hvorfor var vi ikke inne i Walmart fra starten av? Vi forstod den bisen. Berkshire eier for øvrig det gjerne logistikkselskapet til Walmart som heter McLean Company. Det er derfor liksom marginen går så kraftig ned i regnskapene til Buffett og de, for det er den der ticking business på transportation. Det blir nesten litt som ASKO i Norge. Men, så det er han også veldig flink, og det tror jeg er en av styrkene til Thomas og en av styrkene til Buffett, det er at de liker å snakke om det de gikk glipp av. Ikke vel? På godt og vondt så er det noe som det sitter i hjernebakken og du kommer til å prosessere automatisk og du kommer til å gjøre modellen eller systemet ditt bedre, tror jeg da. Ja, det snakker litt om svakhet, det snakker litt om feil man har begått. At, det er helt enig. Det er Buffett ekstremt på, og det mener jeg er en av... God egenskap. Ja. Man må være ærlig med seg selv, da. Det er ikke noe som prøver å lure seg selv, det kommer ikke noe godt ut av. Men det er faktabasert mot seg selv, det er hva man har gjort, og så ser man kan... Det er mye grunn til modellen jeg bruker, og det er sånn med egne feil jeg har gjort, og hvordan skal jeg forhindre meg selv, gjør de samme feil da på nytt. Så det er jo, det må jo være litt sånn selvransakelse over det hele.
Roger, nå avsluttende ord om ledelse og eier i de to selskapene. Du har vært inne på det. Jeg har vært inne på det, så jeg kan bare summere opp, men det er viktig jo som i alle fall etter hvert som jeg har vokst til. Noen ganger er jeg bare 45 år. Altså, det er jo enda lenge til jeg skal være på topp, Bjørn Erik. Du, Thomas, hvor ble du? 44. Sant, ja. Det er best å gi litt noen år eldre enn dere, men det... Ja, ja. Men det jeg vil frem til, det er jo det altså fokus på, det er noen der ute. Buffett sa en gang at jeg kjenner noen få som jeg tror, uansett hva de hadde startet med, så hadde de blitt nummer én i verden. Altså, og da sa Bill Gates en av de. Altså, så det er noen der ute som er ledere, altså, som er utrolig flinke. Jeg vil jo da si at for eksempel i Kongsberg-gruppen så er det jo en sterk eier, jeg har vært inne på, med staten, hvordan hele den symbiosen er. Og så har du for eksempel GHI, han har vært i Kongsberg-gruppen, han kan det inn og ut, han har vært der siden 90-tallet. Og Aker, der er det Øyvind Eriksen, altså Kjell Inge Røkke, altså uten hans sin, altså drive altså, så hadde det ikke vært noe der. Og så har han da vært flink, altså når han, jeg vil jo si det, når han ansatte Øyvind Eriksen, har vært en nøkkel, for det er vel få som har mer system og struktur enn Øyvind Eriksen. Så jeg vil si AK-systemet er virkelig profesjonalisert i den. Og da kommer jeg tilbake til det at det er det som er litt av det du skal se etter. Hvis noen hele tiden forbedrer prosessene, forbedrer alt, sant? så blir totalen også bedre. Så jeg ser litt etter sånne ting, og derfor er jeg opptatt av sterke eiere og sterke ledere, og det mener jeg at det er både i AK og i Kongsberg-gruppen. Så bra. Da runder vi av. Og så hadde det vært hyggelig å møtes igjen her om 2 år og tatt en del oppdatering. Absolutt. Så tusen takk for at du stilte, Thomas. Veldig hyggelig å være her. Og takk til deg også, Roger. Takk til alle som så og hørte på. Vi høres igjen om en uke.